du kan jo si det at de der musikkstykken, at de kan minne litt av skogen på noen områder, i og med at de bukter seg nedover og frem og tilbake og disse løpene nedover. Særlig den koranten som ligger ute på Google. Hvis det er her i skogen, så går det opp og ned, og kanskje disse stykkene har litt til felles med de tingene. Det er jo en teori, det er ikke en fasit. Men det er det jeg tenker meg at jeg kan ha. At når de går ned og opp, så er det egentlig det vi snakket om, at de var så tett mot naturen. Og at de da minner om elementene i naturen. Det tenker jeg i hvert fall jeg. Så i skogen, der kan man hente litt inspirasjon til det. Til å spille disse tingene. Så man må huske på at i barokken så satt de gjerne bare på en hytte inne på skogen. Og så gneket de alene i 10 år på dette. Så kom de bare ut av ingenting. Inn med disse tingene. Så skogen, den er undervurdert. Skal jeg ta og hoppe ned fra høyden her? Jeg har gått masse i skogen. Den er sterkt undervurdert. Her har vi ned med lysekloster. Og det er en gammel ruin. Vi kan gjerne ta en filming litt lenger inn der etterpå. Og se disse ruinene. Rett utenfor Bergen. Og nå kommer vi rett ned. Det er fra 1100-tallet. Der skal vi inn. Ah, det er fint ute nå. Skikkelig bra. Det var en fin kveld. Det her var flott. Det var bra. Vi vet ikke om vi kommer ned på myr. Her er piggtråd, så vi går over. Vi skal ikke hoppe over igjen. Jeg tror vi må gå rundt sånn. Jeg vet ikke. Har du noen smarte triks å gå her?